Hvordan blir en ny pensjonsordning i offentlig sektor? Hvordan planlegger man alderdommen når man ikke vet hva man får i pensjon? Våre medlemmer vil vite hva de får i pensjon og når de kan gå av. De vil unngå at store deler av sparingen går tapt dersom børsen i verden plutselig faller. Derfor krever de at vi forhandler fram en pensjonsordning som gir lite bekymring og en trygg og god pensjon. Ingen fare. Det er lite som tyder på at medlemmene til LO i offentlig sektor vil ha størst mulig risiko med pensjonspengene sine. Ei heller at de vil bruke mye tid på å forvalte disse pengene selv. LO forhandler derfor om en pensjonsordning som fortsatt er forutsigbar og organisert som brede kollektive ordninger. Dette er i tråd med det LO-kongressen ønsket at vi skulle jobbe med. Forhandlingene om en ny ordning er krevende, men om alt lykkes vil den nye ordningen bli en påslagsmodell. En slik modell vil ligne på den nye folketrygden. Man sparer en viss prosent av lønna hvert år man jobber i det offentlige. Disse pengene bygger seg opp til det vi kaller en pensjonsbeholdning. Det er størrelsen på denne beholdningen som bestemmer hvor stor pensjonen blir. Pensjonen blir livsvarig, og den blir lik for kvinner og menn. En ny modell vil gi andre resultater enn dagens bruttoordning. Vi mener imidlertid det fortsatt skal være mulig å sikre offentlig ansatte en svært god kollektiv tjenestepensjon med stor grad av trygghet og forutsigbarhet.